17. januar har det rukket å bli. Tida suser, og inn mot en Jarlsberg-omgang så skal vi forsøke med noen gode vurderinger. I hvert fall Stian Holmstvedt skal gjøre det, og det Stian med to utgangshester. Den første av to hamreutganger kommer i V65-1. Global Undefeated, som var en vinner på direkten for hamre, og hesten var bra, den har jo vært det hos Vassberg i Bergen også, og slår Vitro Diablo i ja, debuten var det vel ikke han gjorde en start før dette. Men vant i hvert fall sist gang, så ja, hesten er ordentlig bra. Jeg vil se ham varme før jeg kårer han som en banker. Men en klar utgangshest i løpet er det, og han har en bra vinnemulighet. Bra vinnemulighet i den tredje starten for Hamre, sier Stian, før vi retter blikket mot en tredje avdeling, hvor du skal ha på tre hester, og to av disse her møtte hverandre sist. Det er snakk om Starstruck og Like No Other. Ja, Starstruck vant løpet, og Like No Other var veldig god toer. To gode hester i grunnlaget, men det er ingen tvil om at i feilfri utgave så er Starstruck disse hestene helt overlegen, selv om man møter, som nevnt, gode hester. Hun er langt bedre enn grunnlaget sitt, så det er det funksjonelle som gjør at jeg garderer henne. Kommer hun ut og varmer som en demon, da er det ingen tvil, da spiller jeg Starstruck alene. Men jeg er litt sånn bob-bob på henne aksjonsmessig. Funker hun 100, så er denne hesten, jeg tror hun er ordentlig god. Det er en skikkelig fin hest. Så 5-6. Jeg skal også ha med 9 Starlight Morning, som ikke ble kjørt sist, men har toppform. Følger vi godt med på varminger. Vi rekker det, men når det gjelder finalen, så skal vi til en annen hamretraver, som nevnt da, og som blir en utgang igjen. Vunnet 3 av de 4 siste nå. Canali, som gjør sin første nå i 2021. Ja, og han blir jo stor favoritt. Han har selvsagt bra mulighet til å vinne igjen. Det er en klar utgang i løpet, men over 2100 meter så blir det en utgangshest for meg i løpet. Jeg våger ikke å banker spille han over den distansen, men det er en av hestene i hele V65-runden som stiller til start med best vinnemulighet. Så det er litt rann på distansen. En Golden Vici likte jeg veldig godt sist gang, og er først og fremst hesten imot tre kanaler, men en klar utgangshest for meg, det er kanaler som får tet, og mest sannsynlig får bestemme mye underveis, og da vinner sjansen god. Da har vi ganske bra overblikk over de tre løpene vi har nevnt. Er de tre andre litt sånn til dels åpne, og kan borge for at det blir litt cash utbetaling her? Vi håper. Per nå, lite spilltest i V65-2-7 Ståle er en spennende hest å ta med seg, synes jeg. Kommer nok til å bli spilt opp en hel del. Helt uspilt i øyeblikket. Nummer 8 og også Sandjenta i V65-4, en hest som i dette grunnlaget kan en del. 10 Eggestjerna spennende med Vidar Hop, 4.-5. valg i øyeblikket. Jeg så favoritten i 5. avdeling, 10 Rindetorvalg og et hurtigarbeide på Jarlsberg forrige uke. Nå tror jeg han er oppe i ringa og tilbake i form. Litt slakk var han på Klosterskogen sist. Inntrykket var i hvert fall veldig bra på favoritten der, så litt småplukk på utsiden. Den er god, Stian. Takk skal du ha. Da har vi touchet innom det meste, og den ene av to utganger får vi møte på allerede i innledningen av V65-spillet. Global Undefeated, den ene av de to hamreutgangene, og hesten skal sammen med de øvrige V65-1 i aksjon 18-15, så da må du ha bongene klare. Lykke til!